var du I sommerferien? Jeg var bare på den dritkulle ferien. Geir, mannen min, han har jo båt, ikke sant? Så vi bare dro på ferie og sånn. Det den romantiske sånn, nesten jorda rundt reisen I båten. Sommer, sommer, sommer! Det ikke noe som fjorden om sommeren, vet du, på. Geir jo skikkelig båtvant og visste nøyaktig hva vi trengte å ha med og involverte meg veldig mye I forberedelsene. Drita vull I fem uker! Å, damer og greier! Ja, nei, du må bære litt. Jeg har nye sko, jeg har litt vondt I ringen. Og så han skulle dra tattøy, så var det litt dårlig diksjon på, vet du. Så var det, så, og så hadde de tattøy, så vet du hvilken år som det stod drittsikt! Geir har jo så mye kontakter, ikke sant? Han har fått flott båtplass innerst I Oslofjorden, og har arvet båten til faren sin, en sånn charmerende liten havseiler. Det her båten? Her hun! Snærskipet følger han, og fru fortere han bor der, før sommeren forsvinner helt her! Her skal de! Overbord! Det noe eget for det å være ombord I en båt, ikke sant? Det egen liten verden og sånn varm, god båthumor som veldig liksom, noe for seg selv. Nei, det bare tar det sånn, så gjør det sånn. Men jeg skjønner ikke hva jeg skal gjøre. Ja, så suger du der, da. Du kan jo suge, du. Det ikke verdt at du røyker meg sånn. Og alle så hyggelige hele tiden på sjøen. Folk vinker til deg overalt, og hei! Ja. Det sånn strand her, her? Og mens man kjører så kan man se på liksom, den flotte strandnaturen, og Geir jo veldig opptatt av kystkultur og sånne ting som det. Landskap og sånn. Få se, jeg også. Det ikke bare å ferdes på havet heller, ikke sant? Havet helt ureelle, og havet liksom... Vi var oppe I veldig mye dramatiske situasjoner. For eksempel så hadde vi en situasjon hvor det kunne blitt utrolig farlig. Det ikke noe øl igjen, dere! Men I sånne dramatiske øyeblikk, da viser Geir frem sin beste side, ass. Hva dette for noe? Jeg har kjøpt en sixpack, jo. En sixpack? Du skal ha bort litt kvarter, eller? Det skal ikke være noe. Nei, men det får da være en grense. Vi skal jo for langt her. Hvor faen, hvordan du kjøpt? Følger du med, da? Men jeg følger med. Jeg kan kjøre. Jeg ikke skrik til meg. Jeg kjører. Klarer jeg ikke å kjøre. Ja, det til venstre for sånne påler med sånn greie på. Nå setter du deg der. Faen, altså. Det var mye bedre enn storken jeg var på tur alene. I tillegg så den veldig økonomisk. Ikke på en sånn gnien måte, men en sånn fornuftig langsiktig. Du må det. Jeg skal inn og hente noe mer øl og greier. Du jo alt for tung. Dette går jo alt for tung. Ja, nei, du må sitte her. Det går så fort. På øynene til fjorden, det jo bare små perler på en snor. Men det beste med å være på fjorden, det uten tvil stillheten. Nei, så det var liksom sånn tur som du, ja, når høsten senker seg, og tenker man tilbake på det, og kjenner liksom sommeren dunke I hjertet, og du skulle vært mer sånn ute på sjøen, fått litt roser I kinnene, og litt vind I håret, og hadde kanskje ikke det hjulpet noe særlig, I det hele tatt.